dette. Veldig enkelt fortalt, norsk barnevern fungerer ikke. Det er klart, det er jo ikke én formel som kan løse dette spørsmålet. Her er det nok flere kryssende forhold, men jeg skal ta opp en bitte liten del og en hoveddel som jeg tror kan bidra inn i denne debatten på en god måte. Jeg ønsker å begynne med å lese fra et sentralt dokument som de aller færreste kjenner til og med blant turistene. Det er Ot.prp. Nummer 56 fra 1952, altså en del av forarbeidene til den tidligere 1953-loven. Og det jeg skal lese opp nå, det er sentralt. Jeg skal komme tilbake senere. For her står det: Det er vel i enighet prinsippet om at det beste for barn i alminnelighet er å vokse opp i et naturlig familiemiljø sammen med sine egne foreldre og søsken. Dette gjelder også om det er visse mangler ved heimen, både når det gjelder økonomi og forholdene ellers. Alle heimer kan ikke være like gode, og alle foreldre er ikke like gode forsørgere og oppdragere. Et barn er likevel som oftest knyttet til heimen, far, mor og søsken. Med så sterke følelsesmessige bånd at det kan føre til alvorlige psykiske skader for barnet om disse bånd blir revet over. Disse skadene kan i mange høve bli langt større enn det en oppnår ved å omplante barnet i et materielt og sosialt sett bedre miljø. Samfunnet bør derfor ikke gå til et så drastisk skritt som å ta et barn fra foreldrene, med mindre det foreligger en virkelig fare for barnets helse eller utvikling. Altså dette er skrevet i 1952. Så står det også videre i det kapitlet her: Når forholdene i en heim eller barnets atferd eller tilstand er blitt slik at samfunnet, og da parentes barnevernsnemnda, har funnet det påkrevet å gripe inn, bør en som foran nevnt bare i nødsfall, og det er sentralt, nødsfall, skille barnet fra foreldreheimen. Dette var før den moderne loven kom i 53. I rettstidene, Høyesterett sa da, i 1982, siden 764, for de som er teknisk interessert, så peker Høyesterett i en dom der nettopp på det jeg nå har lest. Så sentralt var det. I 1992 så kom det en ny, altså fornyet barnevernlov, den vi har i dag. Og i rettstidene 1996, på side 1203, for de som er interessert, så står det i den dommen at rettstilstanden vedrørende omsorgsovertakelse og om opphevelse av omsorgsovertakelse ble ikke endret i realiteten da barnevernsloven av 1992 erstattet barnevernloven av 1953. Og i 96 da så peker igjen Høyesterett på de forholdene nå nettopp leste. Og det som er viktig, det er, og det synes å være en unison enighet, i alle fall blant juristene, de som ikke kan psykologi, som bare er må greie oss med sunn fornuft, så godt vi kan, så ser vi at det er et skille i omkring år 2000. Det er ikke nøyaktig i år 2000, men det kan være i 98, og det kan være i 2003. Men her skjer det noe. For inntil da så snakket man om omsorgsovertakelse der det var snakk om relativt grov vold. Man snakket om alvorlig psykiatri, seksuelle overgrep
eller rus. Omkring fra ca. 2000 og fremover, så dukker jo alle disse teoriene opp da. Som ingen, i hvert fall ikke jeg forstår så mye av, og ikke så mange lister heller. Så det tilknytningsteorier, det utviklingsteorier, og det skrives side opp og side ned. Det har ingenting med vitenskap å gjøre. Og så blander man dette inn i hvor grensen for omsorgsovertakelse skal være. Og det feil. Det har aldri vært meningen at man skal bruke disse teoriene til det. Og her det, altså som jurist, i de lokale sakene, så mitt fokus hvor går skillet mellom omsorgsovertakelse og der, altså hvor grensen her. Det det jeg er opptatt av. Det det som sentralt for en advokat som møter opp fylkesnemnda. Det ikke om foreldrene kan utvikle seg til å bli superforeldre, sånn supermødre. Det ikke mitt fokus. Det kan andre mye bedre, men vi må stelle med hvor grensen går. Det vi ser stadig vekk, det jo at man røsker barn ut av familien. Det viser seg jo etterpå at det var jo ikke så farlig. Og da har man altså gjort skadet allerede. Og det altså her noe av kjernen kan ligge, fordi man da har begynt å ta fra foreldre barna på alt annet enn vitenskap. Og det jo de fleste foreldre det blir naturligvis litt sure da. Man tar fra ungene, og dette basert på synsing og troing, og man innbiller ting, og så greier man ikke engang å forklare foreldrene hva de har gjort for noe gærent. Bortsett fra at det dårlige foreldre. Og da skjærer det seg. Og da blir det konflikter, og da skjærer alt som heter samarbeid seg. Nå har noen snakket om det allerede, jeg skal ikke si noe mer om det. Det jo naturligvis sånn at man greier å samarbeide da med de samme menneskene. Det ikke praktisk, vi mennesker ikke skapt sånn. Så her må man kanskje tenke seg til hvert da å skille disse tjenestene fra hverandre. Dagens lovverk, det ser jo, altså dagens lovverk ikke veldig bra. Alt i dagens lovverk, nesten. Vi har de hjemlene man trenger, det måten de anvendes på som feil. Når det gjelder omsorgsovertakelser, så det en paragraf som heter 412, som de fleste kjenner godt. Og den sentrale paragrafen her, i barnevernloven, den sier noe om at hvis det alvorlige mangler i den daglige omsorgen, og så kommer det daglig omsorg, da tenker man seg da i utgangspunktet på mat og klær og hygiene og sånt. Det veldig sånn visuelt, og det veldig sjelden at noen mister barna fordi at de ikke har klær i Norge. Det de mister barna på, ofte, det at det alvorlige mangler, her kommer det, i forhold til den personlige kontakt og trygghet. Wow, så presist. Personlig kontakt og trygghet. Det vil si, her kan man putte inn hva som helst, så skal man si at den personlige kontakt og trygghet ikke så bra her. Og det faktisk det som også skjer. Det ingen som påstår at barnevernstjenesten og de som jobber der har noen dårlig vilje. Det mitt inntrykk at alle stort sett tror selv at de gjør noe bra. Jeg tror også at når man startet dette tullet på 2000-tallet, at nå skulle alle bli så fantastiske med disse teoriene sine, så tenkte jeg at vi skulle bringe barnevern et skritt opp og gjøre ting bedre. Og så skjer det motsatte. Så det handler ikke om enkeltmennesker som blir vondt, det handler om et system hvor hodet ikke fungerer. Jeg skal gi meg om litt, fordi det en som kan mye mer om barnevern enn det jeg kan, og som har lykkes med det. Jeg skal bare nevne først noen punkter på hva jeg tenker kan være sånn litt ad hoc, som man kan finne ut på ting. Når det gjelder undersøkelsesfasene, så oppstår det ofte konflikter allerede der, selv om det ikke en grunn til det. Det også misforståelser, resten fra foreldrene. Den fasen så bør det advokater inn med en gang. Noen få timer. Grunnen til det
advokater fungerer ikke bare som jurister, altså man fungerer også som veileder. Og man får dempet klienten og forklare hva som nå skjer, hvorfor får det spørsmålet, hvorfor skal jeg si ja til det, hvorfor skal jeg si nei til det. Og der har vi en viktig rolle. Der kan vi stoppe en del problemer før de oppstår. Barnevernet må baseres på et mye sterkere samarbeid mellom foreldre og barnevernet, og det må skje på likeverdige prinsipper. I dag så blir du kalt inn til et kontor, og der sitter gjerne to strenge damer, sånn hendene i kors, og så ser du på deg, og så sier du, nei, vi er bekymret. Ikke sant? Det er ikke noen måte å møte foreldre på. Det er det som i praksis skjer. Man føler da antageligvis at man aldri opplevd det heldigvis, men da føler man seg antageligvis svært liten, og ikke føler seg dum fra før, så er man da for muligheten til å få den følelsen der og da. Og det skaper i seg selv konflikt. Det må baseres på litt likeverdighet. Ikke at det er en som kan og vet alt, og en annen som skal bare lytte, men det må være basert på et mer ensidig godt samarbeid. Og sånn må man gjøre, skal få til samarbeid. Dette er litt vilkårlig rekkefølge, men dette med kreative forhold, kreative løsninger, for eksempel i forhold til bruk av fosterhjem. I dag så er det liksom svart-hvitt. Full pakke, enten så er det omsorgsovertakelse, så er det ingenting. Har det omsorgsovertakelse på sånn små barn, så får foreldrene se liksom 4-6 ganger i året. Det er liksom ikke noe midt imellom. For det høres bestemt et eller annet om samværshyppighet og sånne saker i 6-97, så er det liksom det alle tror at da må det være sånn. Det er ingen som har forsket på det da. Så har man da, når man først går inn og må flytte barn, så må man, dette har vært nevnt tidligere, så må man bruke den paragrafen, 416, som realiteten en sovende regel, som sier at man skal følge opp foreldre. Det skjer aldri. Når en klient av meg ba om hjelp fra barnevernet etter at barna ble hentet, barnevernet så rart på henne, tenkte jøss, hva er det for noe? Og da fikk hun hjelp til å ringe til fastlegen sin. Det var paragraf 416, sånn som vi forstod det regelen da. Det er selvfølgelig bare føks. Et annet innspill er at foreldrene kunne for eksempel få lov til å velge sakkyndig selv. Det er ikke en god start, akkurat som man kan velge advokat. En sakkyndig er jo mye tettere foreldrene enn en advokat er. Så her kunne man gjort noe. Det er ikke sikkert sakkyndig hadde kommet til en annen løsning. Det handler om å vise respekt, og at de som har behov for en sakkyndig får følelsen av at de har blitt lyttet til, at de har vært med i prosessen. Så det handler om igjen respekt for foreldrene. Og så må man, som nevnt, kutte ut dette kvasi-psykologi-greiene som ikke fungerer i forhold til omsorgsovertakelsesspørsmålet. Man må gjerne snakke om utviklingsteorier og andre ting, men da er man langt forbi det som er innslagspunktet for omsorgsovertakelse, og det er her man roter til. Så man må også forholde seg til ledere tilfeller, vold, misbruk, alvorlig psykiatri og rus. Og så må det bevilges penger til forskning. For her er det igjen så mange sorte hull. Det er ikke noe kunnskap nok for å komme med sikre konklusjoner. Det er så alvorlig tema som dette, så må det forskes. Man må ha noe mer vitenskapelig belegg på hva man egentlig holder på med. Når vi fylkesnemnda, så skal jeg bare si 2 ord om det. For det første så er det ikke noe godt sted for noen, eller ikke advokater. Og stillingene der bør være åremålsstillinger. Det har blitt noen maktbastioner bortover, og det er ikke bra. Det bør være maks 4 år, og så er det ut. En annen ting som man også kan få når det gjelder fylkesnemnda, det er at i dag så skal vedtak som fattes der, det skal iverksettes med en gang sånn straks da. Så i paragraf 413. Når man kuttet den regelen der,
om at nei, man skal ha rett til å prøve saken sin på domstolen før et vedtak iverksettes. Det hadde vært en rettssikkerhetsgaranti for foreldrene. Det utrolig mye faenskap en barnevernsleder og fylkesleder kan gjøre å ødelegge en familie før saken har nådd en domstol. Jeg skal bare avslutningsvis si noe om at jeg har bare skummet gjennom forslaget til de nye lovene og begynt med å merke at nå skal jeg foreslått at som en 12-årsgrense for å være part i egne saker. Det litt søtt da. Liksom 12 år. Vi diskuterer påstand og sånn. Skal vi legge ned påstand? Hvis vi går under det, så går det hjelp. Men jeg tror ikke det løser egentlig så veldig mye. Jeg tror det kan til og med bli ganske konfliktfylt. 12-åringer skal påstå en ting, og så det mor og far som også er parter, og egendomskapen skal påstå noe annet. Det ikke noe garanti for at det den beste løsningen i alle saker. Uansett, mye av det jeg har tatt opp her praktisert. Det ikke så mange som vet det. I Røyken kommune så gjorde det. Og det var Tor Monsen som sto for det. Jeg hadde egentlig tenkt å si mye om det, men så fikk jeg vite at han skulle være til stede. Og jeg tenkte at det mye bedre han forteller om den suksessen selv. Så da bare introduserer jeg neste taler, Tor Monsen. Ja, Ole. Kan du også legge en kommentar til ressursbruk offentlig-privat part, siden du står her som advokat? Det jo et tema som ingen andre vi tar det i den runden etterpå. Ja. Tusen takk. Her virker mikrofonen. Bergensere, vet du, de kan snakke uten oss, men... Tusen takk, Ole Andreas, for jeg fikk låne noen minutter av tiden din. Det Ole Andreas sier helt riktig her. Det hvordan vi anvender disse lovene som riktig. Jeg skal utfordre noen begreper her. Både når det gjelder ordet kompetanse, når det gjelder ressurser, både på økonomi og på personlige ressurser som jobber i barnevernet. Som jeg nevnte rett før pausen litt grann, jeg var barnevernet i Røyken kommune fra januar 12 i 2 år. Så ble jeg løftet litt opp derfra, fordi at jeg utviklet forebyggende tjenester samtidig. Og så ble det lagt inn helsestasjon under meg og flyktningtjeneste og alt mulige greier, fordi at vi fikk til barnevernet. Og i dag så har jeg til og med skiftet kommune, fordi at nå har jeg med skolen og barnehagen og PPT og kan sammen å gjøre. Og det viktig, fordi at da får man en hånd-i-hanske effekt, fordi at folk skal hjelpe dem. Og så hele clouet her. Hvordan skal barnevernet jobbe for at de ikke skal komme til Ole Andreas? Jo, da må du tvinge barnevernet til å jobbe forebyggende. Selve barnevernet. Jeg gjorde det på følgende måte. Barnevernet i Røyken lå med brukket rygg. Jeg ble kalt inn for å fikse det. Det var masse konflikter inn, og der konflikter mellom saksbehandlere, tiltaksfolk. Vi hadde gått overskredet budsjettet med 35%, altså mer enn 6 millioner på underskudd, og så videre, og så videre. Jeg gikk inn, så innførte jeg noe som jeg kaller for gjennomstrømningsmodell. Det ikke viktig, jeg skal ikke utbrodere det nå. Men det at sakene, de jobber på sakene fortere, og blir fortere ferdig. For hvis det en ting som helt sikkert, er at du får nye saker hele tiden, ja, men da må du bli ferdig med noen av de du holder på med. Og så tvang jeg alle i barnevernet til å jobbe tidlig forebyggende. Alle måtte ned på helsestasjonen 1 gang i uken, et drop-in-tilbud. Som gikk på foreldreveiledning, rett og slett litt sånn oppdragertips. Helt åpent, der alle kunne komme inn, der måtte barnevernet sitte hver gang, hver uke, og de gikk på omgang. Ingen slapp unna. Og vet dere hva? De likte det. Dette tilførte barnevernet forebyggende kompetanse. Og så er jeg glad for at det ikke var i loven at det måtte være barnevernspedagog eller sosionom for å bli leder, for da hadde ikke jeg blitt det. Og jeg ble møtt fra barnevernene og lederne selvfølgelig. Jeg hadde møtt 1 gang i måneden med dem i Buskerud, i 20 andre. Og jeg hadde selvfølgelig ikke peiling på det jeg drev med, for jeg kunne ikke alle paragrafene like godt som de andre lederne, og Ole Andreas og noen andre kan her som er advokater. Nei, sa jeg, men jeg kan 1 paragraf, og det er paragraf 3. Og det er at du skal drive med forebyggende arbeid. Den heftet de seg opp boken, de bare snakket om disse tvangsparagrafene sine.
Paragrafen som Ole Andreas nevnte, det er paragraf 4, den kommer rett etterpå. Vet dere hva den åpner med? 4.1? Jo, det er barnets beste som skal ligge til grunn for alt det du gjør. Det ligger i lovene, men du må bruke det. Det er det som er viktig. Så jeg tvang dem til å jobbe forebyggende hele tiden. Og de likte det etter hvert. Fantastisk morsomt. Solveig nevnte familieråd her. Det konseptet kom i 1314. Røyken kommune hadde 20% av totale bruk av familieråd. I Buskerud, inkludert Vestfold fylke. 20%. Det er byer der, med Kongsberg og Drammen og så videre, som ikke brukte det. Vet dere hvorfor barnevernet ikke brukte det? Nei, fordi på familieråd så får barnet være med å bestemme hvem som skal være med. Sånn at vi skal finne ut om familien selv kan hjelpe. Men det går ikke. For hvem er det som kan barnets beste først? Jo, det er saksbehandleren i barnevernet. Her ble et helsikens spetakkel i barnevernet rundt omkring. Men i Røyken fikk vi det til. I Røyken likte vi det, og det ble full suksess med det. Og selvfølgelig suksessen ble også blant de ansatte, ikke minst blant barna og familien. Så her var det barnevernet ble tvunget til å prate med familiene helt på tidlig forebyggende stadium. Da måtte det oppføre seg på en annen måte enn det de hadde lært gjennom Kjøttkvern, både på høyskolen deres og i miljøene ute, ikke minst. Hva er resultatet av dette her? Resultatet av dette her? Jeg hadde et lag med bare unge jenter. Stor kompetanse? Nei, de var nyutdannet nesten hele gjengen. De får med kompetanse, de gikk til barnevern som driver tradisjonell barnevernfaglig tenking. Det gjorde altså ikke Røyken fra januar 2012. Hva skjedde? Jo, Røyken barnevern gikk fra 232, det er 428 kommuner i land som dere vet, til nummer 45 på 2 år. På fylkesmannsstatistikken på hvor bra barnevernet. Altså inn på topp 10 i Norge. Et barnevern som bevilges penger, altså det er den 5. dårligste bevilgningen til barnevern i Norge. Det er nesten ingen som bevilger mindre penger til barnevern enn Røyken kommune. Men vi skaffet det beste resultatet. Men det males på at vi må ha penger, vi må ha mer ressurser, vi får ikke gjort noe. Det er ikke riktig. Det som er riktig, er måten du jobber på. Måten du jobber på må knuse den gammeldagse, tradisjonelle barnevernskulturen. Det er det som er viktig. Det var snakket om antall saker her. I 2013 så var det 27 saker i snitt per saksbehandler i barnevernet i Røyken. Bare for 1 år etterpå så hadde de bare 12. Fordi at den gjennomstrømningsmodellen hadde virket. Og hva skjedde da? Jo, de likte han barnevernlederen sin, som ikke hadde greie på barnevernsparagrafene, for de satt med 12 saker i Røyken, men de skrev på Facebook med i Drammen og andre stedene, de satt jo med 20 og 25. Og begynte da å bli morsomt. I 2013 var det 18,7 nye meldinger per måned i Røyken kommune. Bekymringsmeldinger. 2 år etterpå er det 14,4. Fordi at de hjelpetjenestene, her gikk jeg rett inn fra dag 1, og så sa jeg at det er barnevernene selv som skal jobbe forebyggende. Så på det grepet der så fikk du ikke noe pukkeleffekt, som det heter på profesjonelt fagspråk i departementet. Vi tok det rett ned, og det ble færre meldinger inn til barnevernet. De pengene, 26,5 millioner som ble brukt på barnevernet i 2012. Vi fikk ikke mer i 2014 enn 26 millioner, men da var vi 20 folk i stedet for de 10 saksbehandlerne som jeg begynte med. Og de 20 folkene, det var 10 saksbehandlere i barnevernet som nå jobbet også tidlig forebyggende på helsestasjon, og 10 familieterapeuter og miljøterapeuter i ulike avskygninger, som også jobbet bare forebyggende. Da begynner det å virke. Og så til slutt så skal jeg si noe om fornøydhet og på økonomi. Fordi at en som kommer inn her som ikke engang var faglig utdannet samme Kjøttkvern som den, han
måtte jo bli mektig upopulær på dette. Jeg snudd opp ned på alt sammen på 2 år. Dette ligner jo på en revolusjon. Det var jo rart at jeg ikke fikk fyken for lenge siden. KS sin medarbeiderundersøkelse, som 120 kommuner svarte på i 2014, der det 90%, altså sånn alt i alt, hvor fornøyd er du med jobben din med tjenesten, 90%, det høyeste i Norge, 90% er fornøyd med å være i Røyken barnevernstjeneste. Og så var det selvfølgelig spørsmål om lederen, han gerne lederen, han uortodokse lederen. Hvordan liker du han? Det går fra 1 til 6. Det var 110 kommuner med på undersøkelsen 2014. På en skala fra 1 til 6 så skåret jeg 5,7 i snitt på 5,7. Neste nummer 2 i Norge var 4,8. Så litt på økonomien. Jeg sa nettopp i stad, 10 ble til 20 folk på samme budsjett. Vi snakker om å kaste vekk penger. Ja, vi gjør det. Vi snakker om å kaste vekk penger. Og den måten vi jobber på, som vi må se på. Er det vel Siv? Nei. Siv er ikke her. Noen må si dette til Siv, som ordner med pengene. I 2014, samtidig som jeg skar ned her, og effektiviserte offentlige tjenester, i dette tilfellet barnevernet Røyken kommune, så gikk jeg 3,5 millioner i overskudd. Samtidig. Jeg visste det sto 5 millioner, men det var bare 3,5. Det var 4. Husker dere jeg nettopp sa at Røyken barnevern er et av de barnevernene i Norge som får minst penger av kommunen. Minst. Jeg sparte 3,5 millioner. I 2015 jeg skiftet kommune, som jeg sa, for å få skoleverket sammen med meg også, samtidig. Men der var prognosen an til 2 millioner på overskudd. Det er ingen andre barnevern i landet som har de greiene der. Og så er det heller ingen som har at foreldrene skriver i lokalavisen og skryter av barnevernet sitt. Men det gjør de i Røyken og Hurumavis. Jeg håper andre opplever det samme. Nå har vi en liten sekvens på spørsmål, dere som har noe de vil ha sagt, og vi prøver så godt vi kan for at alle skal få lov, men